Har du noe tro på at den lille mann kan påvirke storpolitikken? Hun er sånn lille, du mener sånn, altså den vanlige mann? Ja. Ja, den vanlige kan gjøre mye. Ja. Jeg vil si det slik. Det er lett i dag å rope halleluja, men å gjøre det. Skriv det.